Og til det som tydningen mye i evangeliet. Vi tar frelsen, men vi tar arbeid. At livet og at verja er frelse. Paulus heldur Galater brev opp som en kjendelen som lyser frelse som vi da finner og i deg av Jesus. Og han sier såleis lovlæra spyr hva det skal gjøre. Frelse sier hva Gud hever gjørst. Lovlæra hygger etter hvordan gåer i er. Frelse sier hvordan gåer God er. Lovlæra hygger er at hva det kan avrika. Frelse kviler og i hva avvøkst heilig anden ber og i mer. Lovlæra saman ber vi ånder. Frelse er å søtja hvordan God ser med. Lovlæra rattvis ser seg sjølvan. Frelse er å kvile og at God hever gjørst med rattvisan og Jesus. Lovlæra peikar av hvordan ring hinn er. Frelse peikar av at God er sjølv gode vid deg som ikke er god. Og hver åkne der er gode nok ungen. Bæra Kristus og ungen andre er gode nok. Til jeg vet en dag kunne tryna framfor Gud og han vil spørre hvor er du? Og for å ta stand her og sier jo God, så er du listene som jeg har. Jeg har gjort hattar og hattar og hattar og hattar og hattar og hattar og hattar. Og jeg har ikke gjort hattar og hattar og hattar og jeg gjør det heller ikke hit. Og God for å se det. Kjente du min son? Vær min soner går nok til tøyen. Og Thomas sier nei. Han var ikke går nok til det rente ikke nok tenker til. Og god for å si, jeg kjenner det ikke. God teger bæra imot heimen, som teger imot hans sønn. Ungdommer. God teger bæra imot heimen som bodger seg ved krossen og sier, jeg trykker at det som Jesus gjør det er nok. Og ikke annet. Og tog er mot kall til tøyen. Kære vinner som er styr det. Og tog kom kanskje her flere fyr. Eller møvlig er for første fyr. Og tog strust og strevast vi at røyna at livet opp til onker ting som du heldur at nu er jeg god nok til å komme her som Guds folk samast. Jeg håper det var en opp for at du skal bare komme akkurat som du er. Og truste fra folk i her om føler du kanskje at folk hygger og forvantar og så videre. Men God forvantar ikke hattar at det her. Måtte ha en fyrirgiv i okkom hvis vi skulle hitja av folk så at de føler seg som om at de ikke går nok. Kristus helt hever av verden at dødja fyr. Han døye for tøyna synd. Han leser nekler sine hender og føtter for tøyna skyld. Og han sier at det ene som du skal gjøre er at åpne til hjertet og sier takk Jesus for at du døye for meg. Og du skal bli Guds paten. Så einfalt er det. Og vi da hoa gjør det så innviklet. Men så einfalt er evangeliet. Trygg av Jesus Kristus og du skal være frelster.
Vil du gjøre til liv til han i det? Vil du ivergjøre til liv til Jesus Kristus i det? Og oppleve at du er mottidgen inn i affære hjerte som skal gjøre til et evet liv. Gjøre til en fylgjast vi her og som skal leie til alle veien inn i avleikan hinne med.